ønsker vi velkommen til 17. mai-samling her i Olberg kirke. Det nå cirka to måneder siden det ble feiret gudstjeneste her i bygda. Og vi synes det kunne vært fint nå å få være med og feire fra Olberg kirke på denne 17. mai-dagen. Combrio, koret her i Krøsserad, med oss. Og de skal være med å synge på de to fellessangene vi skal ha. Og de skal synge tre soloinnslag. Den ene heter Cantate Domino. Vi skal høre Blå salme. Og vi skal høre en marsj mot slutten, som jo er 17. mai fremfor noe. I stedet for musikkorps, så skal det synges en marsj. Så da sier vi vær så god til Combrio. Denne 17. mai-dagen så skal jeg lese den teksten som satt opp for dagen. Og jeg leser da fra Lukas evangeliets første kapittel. Fra slekt til slekt varer Guds miskunn over dem som frykter ham. Han gjorde storverk med sin sterke arm. Han spredte dem som har hovmodstanker i hjertet. Han støtte herskere ned fra tronen og løftet opp de lave. Han mettet de sultne med gode gaver, men sendte de rike tomhendte fra seg. Slik lyder det hellige evangelium. No.
17. mai, det det store fellesskapets dag i året. Ingen annen dag lik denne. Store deler av bygda vår kommer sammen for å feire nasjonaldagen. Ja, i hele landet vårt samler folk seg til fest. Det flaggheising, musikkorpsene spiller, de fineste bunader hentet fram, det gudstjenester for store og små, det taler for dagen, det leik og det moro på skoleplassen, is, brus og vafler. Ja, mange veldig glad i denne dagen, og vi kjenner på takknemligheten. Vi et privilegiert folk som så heldige å få bo i dette vakre, velfungerende landet. Denne takknemligheten føler vi også i disse dager, i år, men det noe som blitt annerledes. Et bittelite virus som vi ikke kan se engang med det blotte øyet, har satt en stopper for det som skulle bli nok en storslagen feiring av 17. mai-dagen. Vi kan ikke være mange sammen på grunn av smittefaren. Derfor vil dere selv se at sangkoret her i kirka i dag holder god avstand til hverandre. Covid-19-viruset, vi har lært oss navnet. Det skremmer oss, det gjør oss utrygge, men heldigvis ikke handlingslammet. Vi mennesker veldig tilpasningsdyktige. Aldri har vel kreativiteten vært større enn denne våren. Vi har vært nødt til å finne nye måter å arbeide på, og nye måter å være sammen på. Men allikevel, det digitale mediet kan aldri erstatte dette å være sammen på nært hold. Denne våren har lært meg enda tydeligere hvor viktig nære menneskelige relasjoner er. Jeg har savnet dette å kunne tilbringe tid sammen med gode venner. En telefonsamtale hjelper, men ikke et fullgodt alternativ. Jeg har savnet møter med andre mennesker i forbindelse med gudstjenester og kirkelige handlinger. Det blir ikke det samme å snakke inn i et filmkamera. Bibelen vår forteller at vi mennesker skapt til fellesskap med Gud og med hverandre. Våre indre jeg lengter etter nærhet til andre. Og kanskje denne våren kan lære oss mer om takknemlighet. Og kanskje blir den en pådriver til å leve på en litt annen måte når denne epidemien brenner ut. For det vil den gjøre, forteller helsemyndighetene oss. Kanskje vi i fortsettelsen vil bli enda mer opptatt av rettferdig fordeling i samfunnet og en bærekraftig utvikling. Vi vet at enhver forandring skjer ved at et enkelt menneske skifter fokus, og så får andre med seg. Store deler av de unge i dag veldig bevisste på de valg de tar, og det gir grunn til optimisme. Det disse som blir morgendagens politikere, og som skal være med å ta viktige veivalg for vårt land og vårt folk. Og jeg tror at vi vil se omfattende forandringer i tiårene som ligger foran oss. Skal vi fortsatt kunne synge «Fagert landet» og «Ja, vi elsker», så må vi satse på de unge og deres pågangsmot og deres iver. Og bibelordet på denne dagen som jeg leste innledningsvis gir oss oppskriften på gode liv. Der sto det: fra slekt til slekt vare Guds miskunn over dem som frykter ham.
Og videre sto det: Han løfter opp de lave og mettet de sultne med gode gaver. Her ligger utfordringen til hver og en av oss. Fra Olberg kirke ønsker vi dere alle en god 17. mai.